Partiden er litt avsnitt her da. Den ligger og kjører sakte, så vinger den litt som du sier, ikke sant? Jeg tror jeg må ta av den e-logger nå, jeg, når jeg er ferdig med logget. Fordi det er et eller annet som gjør at den stopper. Jeg er sikker på hvorfor den stopper. Ser du, han er på vei til å nesten fly opp, vet du? Ja, jeg ser det. Men han holder seg nede. Kanskje hatt den litt mer framtom? Kanskje er det streken som stemmer? Jeg tror at min er litt framtom. Ok. Men han ligger veldig lett. Du ser han ligger veldig lett faktisk da. Ja, du ser da han vinger deg litt grann, men se nå kjører jeg liksom sånn fram og tilbake. Det er når han ikke ligger ordentlig oppe, at den vinger der. Nå må vi kjøre fortere. Ja, det gjør vi.